Her sitter jeg nå, lenket på hender og føtter, i en kald grå celle av stein, med sprinkler i døra og vinduet høyt oppe på veggen. Jeg kan huske en gråhåret dommer i Bergen sa, «Jeg forstår de problem, min sønn, men i straff, ja, den må du ta.» Jeg stjal fra de rike og ga til de fattige, og for det ble jeg putta inn. Jaget vilt har jeg vært bestandig, og hadde jeg ikke stoppet nå, så hadde jeg nok fortsatt igjen. Det begynte vel en kveld i 1812, tror jeg det var. Jeg var ikke mer enn 20 år den gang. Da begikk jeg den dumhet jeg skulle svi for resten av mitt liv. Egentlig begynte jeg som sjømann, men endte på bommen, så derfor brøt jeg meg inn hos en bonde og stjal 20 daler, en dansk dukat og en del annen verdi. Efter en tid ble jeg tatt og dømt til 2 års tuktus. Men å sitte på et slik sted, nei, det var ikke noe for meg. Jeg flyktet, men ble fanget igjen. Heller ikke da ønsket jeg å ta min straff. Jeg rømte igjen, og fortsatte å stjele. Underveis traff jeg mange fattige og ga dem en del penger, og gjorde det til en sport og faktisk holde de rike for narr. Mange var de menn som ba meg slutte å stjele, og ta min straff og heller begynne et nytt liv. Men så var det dette med smaken på frihet da, som alltid har vært for stor. Og mangt et jern og mang en celle har jeg derfor brutt ut av. Ofte har jeg tenkt på, hvor skal dette ende? Stadig på flukt med lensmenn og bønder og bikkjer i hæla. Nei, ikke et sted kunne jeg lenger gå trygt. Så, endelig tok jeg den beslutning som skulle fri min samvittighet. Jeg ville sone min straff, som nå var blitt så stor som livstidsfengsel på Akershus festning i Kristiania. I 18 år har jeg nå vært sperret inne, og i går, da kom endelig beskjed fra Hans Majestet Kong Oscar den Første om benådning. Så takk og pris har mitt håp så visst ikke vært forgjeves. Og vet du ennå ikke hvem jeg er, så kan jeg fortelle at mitt navn er Gjest Bårdsen Sogndalsfjæren.